Shiningen Ratnam. Jeg er nestleder i Oslo Bapparti. Fordommer er jo noe alle mennesker har, og vi liker jo ikke å innrømme det, men jeg skal komme med noen innrømmelser. Skal jeg være helt ærlig, så har jeg noen fordommer mot bønder og konservative muslimer. Bønder, det henger sikkert sammen med at jeg har vel ikke hatt noe som helst med bygdekultur å gjøre. Jeg ser bare for meg at de spiller fele, melker kua, har lovfest dagen lang. Ikke vet jeg, aner ikke. Konservative muslimer oppfatter jeg som noen andre typer mennesker enn det mine venner, altså muslimske venner, er. Jeg er veldig opptatt av likestilling. Jeg er veldig opptatt av at kvinner skal ha de samme mulighetene uansett hvilken kultur de blir oppdratt i. Det er sikkert mulig å være konservativ muslim uten å støtte opp om kvinnesynet til ekstremistene. Men mitt inntrykk er at konservativ i denne sammenheng er det samme som, eller bare er et snilt ord for reaksjonær og kvinnefientlig. Og det er mine fordommer i hvert fall. Så vil jeg bare si at ønsker alle en veldig fin og fredelig jul. Fordommer skal konfronteres, skal debatteres, og uenighet er bra. Det skaper nye inntrykk, og det håper jeg alle får muligheten til. God jul og godt nyttår!